I Norge er jul helt spesiell, i alle fall synes jeg det. Vi har, ja, vi har spesiell mat, og tiden før jul er veldig viktig. Da går vi ut og kjøper gaver, og vi lager kaker og vasker og gjør alt sammen klart. Men selvfølgelig, julen er spesielt viktig for barna. Og da jeg var liten, så hadde jeg ikke så mye tid til å være med på juleforberedelsene. For jeg sang i kor, i barnekor, og jeg elsket å synge i julen. Det var som utrolig mange fine julesanger. Og vi reiste rundt på sykehus, på skoler Og det var så viktig at vi alle sammen fikk lov til å være sammen og synge. Men eh, julesangene som vi sang, det var populære sanger som dere akkurat har hørt nå, og de litt mer klassiske.